Velkommen. Vi skal nå fortsette litt med prosentregning, og vi skal nå se på hvordan man kan finne en prosentandel. Jeg har satt opp et eksempel hvor vi tenker oss en klasse med 25 elever. I denne klassen er 15 av elevene jenter, og 10 av elevene er gutter. Spørsmålene er da hvor mange prosent jenter er det i klassen, og hvor mange prosent gutter er det i klassen. For å svare på det, la oss begynne med A. Prosentandelen jenter i klassen finner man med å ta antall jenter og dele på antall elever. Så hele tallet vi skal finne prosentandelen av, det er 25. Altså dette tilfellet hele klassen. Og den delen av klassen vi ønsker å finne prosentandelen av, den står da oppe i telleren. Så for å finne en prosentandel, så tar vi den delen vi ønsker å finne prosentandelen til, og deler da på hele mengden. I dette tilfellet totalt antall elever i hele klassen. Hvis vi regner ut det, så får vi 0,6. 0,6, det er en prosentfaktor. Det må vi da gange med 100, eller om vi skriver da, dette tilsvarer 60% jenter i denne klassen. La oss ta og løse oppgave B også, hvor mange prosent gutter det er. Vel, den delen av klassen som er gutter, det er 10. Det er 10 gutter i klassen, og hele klassen, det er 25 elever. Regner ut det, så får vi 0,4 prosentfaktoren. For å få tallet i prosent, så tar vi 0,4, så ganger vi med 100. Og det blir da 40% gutter i klassen, så hadde vi 60% jenter. Så for å finne en prosentandel av noe, så tar vi den delen som vi ønsker å finne prosentandelen til, og deler da på hele mengden. Da finner vi prosentandelen.